Hei, og velkommen til denne YouTube-sendingen. Jeg heter Hege, og jeg er så heldig å ha fått være med Tor Morten opp på hytta i dag. Og det passer jo superbra, siden hytte er tema for sendingen. Vi skal besøke flere hytter i dag, så vi skal dele mange gode tips og ideer med dere, og vi gleder oss skikkelig. Vi har chatten i gang, så der har vi blant annet interiørdesigner Emilie, som kan hjelpe deg å svare på spørsmål om interiørløsninger på hytta di, eller om det er noe annet du lurer på. Og vi vet at det er mange ting man trenger hjelp til, så vær så snill, bare spør. Ingen spørsmål er dumme. Og så skal vi ha en skikkelig fin konkurranse. Vi skal trekke en heldig vinner av en stor pose med masse godt fra vår svenske butikk med gode råvarer, mye god mat. Men vi skal jo lage mat i dag til Morten. Kan ikke du dele litt med alle hva du har tenkt? Selvsagt. Og det er jo ingenting som er mer koselig enn det å spise ute. Enten rett utenfor hytteveggen ved bålpanna di, eller om du går innover i fjellet og tenner bål når det er lov. Og det er litt viktig når du skal lage mat ute, at du tenker på hva du pakker det i når vi pakker det i plass, for det kan jo ikke knuse og er lett, og det er tett. Og at det er mat som tåler litt juling, og ikke ha mye væske i tilfelle ting snur seg i sekken, så blir det ikke grisete. Så vi skal gjøre det godt og enkelt, og vi skal kose oss med planteboller, kjøttboller, laks, og selvsagt skal jeg bruke noen middagsrester også, og så skal vi steke litt pinnebrød. Det er sånn barna elsker med litt kvikklunch i. Nå skal vi da på hjembesøk til Tone, eller rettere sagt hyttebesøk, der hun skal vise oss en del av de gode organiseringsløsningene som hun har gjort på sin hytte. Hei, jeg heter Tone, og i dag har jeg lyst til å invitere dere med inn på hytta for å vise dere et par smarte oppbevaringsløsninger som vi har laget til i gangen. Så bli min da vel! Det første man kommer til når man går inn er en ganske romslig gang, uten at den er fylt opp med klær og sko og utstyr som det gjerne er på hytta. Vi har litt av knaggerekke der det henger litt pynt, og der det er plass for gjester til å henge fra seg tøy når de kommer på besøk. Resten av klær og sko har vi skjult på en litt smart måte. For midt i rommet så har vi satt opp en rett vegg. Den er dekorert med et kart fra området som gjør at den ikke blir så dominant, og det ser faktisk også litt fint ut. Og bak den rett veggen så skjuler det seg en ganske stor garderobe, der det innerst er en stang til å henge tjukke jakker og vintertøy. Det gir en ganske god oversikt, og det henger også ganske luftig. Så har vi på hver side en knaggrekke med plass til litt mindre tøy og til utstyr som vi trenger når vi skal ut på tur. På gulvet så er det plass til masse sko, og her står skoen rett på varmekablene som gjør at de tørker fort etter at vi har vært ut på tur, enten på ski eller med annet skotøy. Vi har også satt inn to skoskap, fordi at de var veldig smale og passet fint i garderoben her. Og den har vi ikke sko i. Den ene er fylt med lue og skjerf, og den andre så har hanska og votta fått sin egen plass. I tillegg så er det reflekser, lommelykter og annet småtteri som vi trenger lett tilgjengelig når man er på hytta. Så vi har altså en åpen, oversiktlig, fin gang. Og så har vi garderoben der vi har alt vi trenger tilgjengelig veldig nært. Fra yttergangen så er det et par trappetrinn ned til soveromsdelen av hytta. Her er det blitt plass til et hundebur og til litt oppheng av skinn under trappa, ellers så er det ikke så mye i gangen. Går vi videre inn til et av soverommene, så har vi en familiekøye med plass til besøkende. Det er også et par skuffer under, og man da selvfølgelig har plass til klær og utstyr som man trenger på hytta. Også litt av knaggrekke her til å kunne henge fra seg diverse utstyr. Men bak døra, der har vi god plass. Øverst så er det en klespose med ekstra dyne og sengtøy.
Det masse bøker, gamle, nye, leste, uleste, som gjerne bytter med hyttenaboer. Spill i alle varianter som seg hører og bør, og enda flere bøker. Pluss noen esker, diverse, med garn og annet utstyr som kan være kjekt å ha. Og her på gulvet så det plass til å sette bagger og kofferter når man kommer opp på hytta med masse utstyr. Fra gangen så det også en trapp opp til andre etasje. Og her har vi rett i front en ganske stor bod der vi har plass til utemøbler og litt større oppbevaring som ikke skal være fremme hele året. Så har vi to ganske små soverom. Speilvendt av hverandre, og begge to har stedsbygde senger med skuffe under for å utnytte skråtaket. Begge rommene har også fått egen knaggrekke for å ha muligheten til å henge fra seg ting. Og i motsatt ende så har vi en loftstue. Her det ekstra sengeplasser hvis de får besøk. De også selvfølgelig med skuffe under til diverse oppbevaring. Vi har kurver med småtteri som kan samles. Og vi har god plass til leker og hobbyer. Og her det Lego som har fått plassen foran vinduet. Vi har også valgt å sette TV-en opp på loftet. Og her har vi også spillzone. Så vi har altså en egen zone når ikke alle sammen har lyst til å gjøre akkurat det samme eller lyst til å være i akkurat det samme rommet. Vi får ta en liten titt inn på kjøkken og stua også når jeg først har invitert dere med på hytta. I kjøkkendelen så har vi ingen overskap, men vi har en ganske stor kjøkkenøy med ekstra dype og brede skuffer som rommer det vi har behov for. Vi har også et vitrineskap med dekketøy, servise og litt finere glass som står nært spisebordet. Ellers så har vi en sofakrok med to sofa, litt på grunn av symmetrien og også fordi at da slipper vi diskusjon om hvem som skal ha sofaen etter middag for eksempel. Ellers så det mer det vi har her, det ting vi har satt fram til pynt og også til nytte for å samle små ting. Så det var stua. Her det gammel settekasse som har fått en ny funksjon, og som gir en oversikt over skismålinga. I tillegg til så det jo faktisk også ganske dekorativt. Det var det jeg hadde lyst til å dele med dere fra hytta i dag, så takk for besøket. Jeg elsker å se folk som har god organisering og få tips og idé til hvordan jeg kan gjøre det hjemme også. Likte veldig, veldig godt den ideen med å ha en så ryddig gang, og faktisk ha gjemt det som såkalt rot på baksiden av den kartveggen der. Og for ikke snakke om den smarte løsningen som Tone hadde med den gamle settekassa, der hun hadde alt hun kunne smøre til skien og så videre. Det så mye gode ideer der ute som man kan stjele til sitt eget. I går så våkket jeg etter middag, noe jeg gjør ganske ofte. Og siden jeg visste jeg skulle ut og lage mat i dag, så våkket jeg litt ekstra, og da liker jeg å ha litt størrelse på grønnsakene. Det som viktig også, jo at når du steker de, så får du også smak på de, ikke trer de rå på pinne, slik at da blir ofte gjerne kjøttet ferdig først, og grønnsakene rå. Og så det jo også en helt ypperlig anledning til virkelig å bruke opp matrestene våre. For mat, det verdifullt for oss mennesker og planeten, så det viktig at vi ikke kaster noe mat. Sånn, over på den knallvarme bålpanna. Det som så herlig med å bruke ved når du fyrer, at du også får den litt genuine røyksmaken på maten, som gjør det lille spissen når du griller og spiser ute. Nå skal våre kjære medarbeidere på IKEA Leangen vise oss litt hvordan vi kan bruke IKEA HomeSmart på hytta. Og i tillegg skal de gi noen gode tips til hvordan vi kan sove godt, også når vi på hytta. Og dere, husk på chatten. Vi der for dere til å svare på alt dere måtte lure på. Hei, jeg heter Inge-Lise og sitter nå i et hytteinteriør på IKEA Leangen og skal snakke litt om smartbelysning på hytta. Tenk så kjekt det når du kommer opp på hytta en sen fredagskveld at du med et enkelt tastetrykk kan slå på lyset i hele hytta di. Med denne fjernkontrollen så kan du slå lyset på og av.
Du kan skifte fargetemperatur fra varmt til kaldt lys, og du kan dimme, så du får den stemningen du ønsker. Og du så heldig å ha internett på hytta, så kan du med den gatewayen her koble deg til internett, laste ned appen og styr lyset fra telefonen. Og da kan du neste gang du kommer på hytta forhåndsinnstille lyset sånn at det slår seg på litt før du kommer. Og med det lille adapteret her, så kan du koble den til varmeovnen sånn at den også slår seg på før du kommer. Og så har vi også en liten artig ting som heter fargepære. Så hvis du vil ha litt partystemning når du kommer på hytta, så kan du skifte farge fra rosa til gult, lilla og blått med den fjernkontrollen her. Og har du appen, så finnes det enda flere farger å velge. Det er artig for både store og små. Vi har masse forskjellige trafiprodukter, men en startpakke er jo enkel å begynne med. Der har du fjernkontroll og pære, og den fjernkontrollen tar opp til 10 pærer, og gatewayen tar opp til 50. Så da kan du bare supplere med det du trenger. Og har du behov for hjelp, så er vi behjelpelige både på nett og i varehuset. Så velkommen skal du være. Hallo og velkommen. I dag så skal vi snakke om hvordan du kan sove enda bedre på hytta. Jeg heter Stine og jeg har med meg Marie. Og vi er på IKEA Leangen i dag, i et interiør som vi har lyst til å vise dere gode løsninger fra. Det første jeg har lyst til å snakke om er gode løsninger for vinduet. Og det er fordi ved å ha det ordentlig mørkt og godt på kvelden, så får man til å sove litt bedre. Det du kan gjøre da er å ha lysdette gardiner for eksempel, eller rullgardiner. Men om du er en av de som ønsker å ha det litt lysere på soverommet, så har vi også løsninger der du slipper gjennom litt lys. Så da er det bare å finne den løsningen som er best for deg. Du kan også leke deg med lengden på gardinen ut fra hvilken løsninger du har under vinduet for eksempel. Et annet tips som vi har lyst til å gi dere i dag, det er å gå inn og ta en skikkelig rydderunde på soverommet. Og det er fordi vi ofte blir stresset av å ha det rotete rundt oss, så ved å ha et ryddig og fint soverom når du skal legge det, så kan det være enklere å sovne. En av tingene som vi har gjort her, er at vi har utnyttet plassen bak senga. Her har vi brukt en hylleplate på hjul, som vi har satt noen bokser oppå, og her kan du oppbevare ting som du ikke bruker så veldig ofte, for eksempel. En annen ting som vi anbefaler er å utnytte plassen under senga, og det skal Marie vise oss et eksempel på. Ja, så utnytt plassen under senga. Bruk da gjerne, så som vi har gjort her, en sengeskuffe. Her har vi nå lagt en ekstra dyne og en pute. I tilfelle det krabber opp en liten krabat i senga gjennom natta, så har man det lett tilgjengelig. Samtidig så er det lurt å investere i møbler med oppbevaringsplass i, så som den benken her. Her kan du da ha tekstiler som du ikke bruker ettersom hvilken sesong man er i. Når det kommer til temperaturer på soverommet, så er det greit å ha et litt svalt soverom, men du må ha en dyne som holder deg god og varm. Ha gjerne da en sommerdyne og en vinterdyne etter hvilken sesong det er. Et annet godt tips er også å ha et ullpledd lett tilgjengelig i tilfelle det er litt ekstra kaldt. Så har du noe lett tilgjengelig som du kan tulle rundt deg hvis du fryser litt rønne. Så har vi et siste tips i dag. Og det er om ikke du har ekstra plass til disse dynene, så kan du bruke et putetrekk. Da er det bare å putte det inn i putetrekket, så får du en ekstra pute eller dekorpute om du ønsker det. Det var de tipsene vi hadde for dere i dag. Vi håper at dere ble inspirert, og så ønsker vi dere en god dag videre. Ha det bra! Takk til IKEA Leangen. Dere leverer som alltid. Nå er det jo snart påske, så det kan være fint å få litt tips og idé til hvordan man kan friske opp eller gjøre noe litt morsomt i forbindelse med det. Så nå har vi besøkt IKEA Furuset, der de skal vise oss hva de har gjort. Ture heter jeg, jobber som interiørdesigner på IKEA. Nå skal jeg vise dere hvordan man gjør en enkel bordekking ved hjelp av det du har på hytta og ved å bruke naturen inn i rommet. Ta med naturen inn. Her har jeg pyntet med påskekunsten som barna også har vært med å lage. Jeg har satt sammen ulike serviser i forskjellige typer materialer og former og satt det sammen til en fin kuvert. Jeg har også laget en fin påskehare med bruk av tekstilserviett. Påskeharen lager dere ved å bruke tøyserviett eller papirserviett, det dere har. Da starter vi med å brette, og så ruller vi det sammen, gjerne litt stramt.
så snur vi det. Vi lager hare ørene. Tar vi en stramme her. Og så tar vi en snor, eller garn, eller et annet tau dere har på hytta. Tar vi det rundt sammen. Lager en enkel knyting. Klipper resterende snor. I det hullet putter du egget. Og så legger vi på servisa. Håper dere blir inspirert av min form for påske. Kos dere masse. Hilsen oss på Furuset. Hei, jeg heter Emilie. Og jeg heter Leo. Og vi jobber som interiørdesigner på IKEA. Som interiørdesignere møter vi ofte kunder som forteller oss at det er vanskelig og gjøre endringer for hjemmet sitt uten å kjøpe alt nytt. Nå som det er blitt vår og vi går mot lysere tider, tenkte vi at vi skulle vise dere hvordan man med enkle grep kan fornye stilen sin og freshe opp en stue. Slik ser stuen ut nå, før vi har gjort noen endringer. Her er det mørke fargetoner og dype nyanser som passer godt til høst og vinterstid. Her har vi byttet om til vårlige farger med friske blomster og dekor, perfekt til vårtiden vi er i. Å gjøre endringer i interiøret behøver ikke å være omfattende. Tekstiler og vaser er lett å endre på, og det finnes masse alternativer og kombinasjoner som du kan bruke. Her har vi byttet ut pledd og putetrekk. Med nye pledd og friske putetrekk som passer mer til våren, og friske dekorelementer, har du det hjemme ditt, og sjups, er du klar til å ta mot våren med åpne armer. Håper du blir inspirert, og så gleder vi oss masse til å se de endringene du selv gjør. Takk til IKEA Furuset. Nå gleder jeg meg til påsken, der jeg skal prøve å lage serviettkaniner og sette litt stemning i huset. Og så minner jeg om konkurransen, hvor du kan vinne en stor pose med masse god mat fra matbutikken vår. Litt senere i chatten så legger vi ut en lenke til en enkel spørreundersøkelse hvor du også kan delta og være med å vinne. Men hvordan går det med maten egentlig? Er det klart for å teste litt, eller? Nå er det på tide å begynne å spise litt laks, tror jeg. Nå gleder jeg meg skikkelig. Den er varm og god nå. Her har vi laks som jeg har pakket inn sammen med litt gode grønnsaker. Jeg har rett og slett brukt avskjær fra purre og gulrot, og så litt fersk dill. Og så bruker jeg røkt salt på laksen. Det som er lurt for å gi dere smak, er å bruke olje eller smør, men når vi skal ut på tur, så er det viktig å bruke smør, for da renner det ikke ut når du har den i sekken. Den smelter jo på laksen når du steker den. Det er det som gir den gunn helt genuine smaken. Hei, og velkommen til hytta på IKEA Ringsaker. Først skal vi ta dere en tur gjennom hytta, før vi viser dere noen smarte løsninger. Skal jeg vise en oppbevaringsløsning for ski og staver. Og da har vi brukt et produkt som heter Brandur, som også kan brukes utendørs eller hjemme i garasjen. Den består av skinner med kroker, der du enkelt kan flytte på kroken, og det gjør at du kan tilpasse løsningen etter hvor mange ski du vil oppbevare. Og som dere skjønner, så er den familien her glad i å gå på ski, og er glad i å være ute på tur. Så i garderobeskapet her så har de satt av en egen skuff til luer, votter og slike ting. Mens under her så har de en egen skuff for turutstyr og litt skiutstyr. Mens nederst her så har de også en uttrekkbar hylle i metall som kan være fin å oppbevare skisko på.
Og når du kommer fram på hytta og har med deg masse bagasje, så kan det være fint å ha en plass å sette fra deg den. Og det har vi tenkt på her, så her har vi satt av egne hyller der du kan ha bag og toalettmapper. I dag er det mange som har behov for å jobbe hjemmefra, eller kanskje til og med på hytta. Så jeg skal vise dere en løsning for hvordan man kan få til et hyttekontor som ikke tar mye plass. Nordberg er et klappbord som kan henges på veggen og tas ut ved behov, så la meg vise hvor enkelt det kan gjøres. Når storfamilien samles på hytta, så kan det være kjekt med ekstra sengeplass. Her skal vi vise hvordan du kan lage en koselig sovekrok for dine gjester. Vi håper dere fikk noen gode ideer. Takk for oss her på IKEA Ringsaker. Takk til Ringsaker, og nå gleder jeg meg så mye til å smake på det som Tor Morten har laget til oss. Så fortell igjen hva du har å by på. Ja, i dag så har vi jo lagd grillspyd på planteboller og kjøttboller. Og så har vi jo brukt grønnsaker som er stekt, som jeg sa. Og så bruker vi opp middagsrester. Helt fantastisk. Så har vi en grynsalat med litt bønner og mais, og vi kan bruke litt olje på. Og ikke minst så har vi jo lagd pinnebrød. Og la meg begynne med den med vegetarvarianten med ost og ketchup i. Og så har vi lagd dessert eller barnevarianten med Quick Lunch inni. I tillegg så har vi bakt tynnbrød fra Knåda-serien, som vi skal ha til denne fantastiske laksen. Og da må vi ha litt saus fra vår matbutikk som gir litt smak. Laksen har vi pakket inn og har på bålpanna som du så. Så den er det bare å vippe rett over på. Sånn. Fantastisk. Så lærte jeg jo av Ingrid Espe Håvik i sin tid og bruke litt grønt, også for smakens skyld. Kjempeenkelt og kjempegodt. Og så minner jeg om at i chatten så legger vi ut en lenke til en enkel spørreundersøkelse, hvor du kan vinne nettopp mye av det du ser her i dag. Velbekomme. Da var det vi hadde i dag, her fra fjellet. Så vi sier tusen takk for at du fulgte med, og håper at du ble inspirert. Vi kommer til å holde chatten åpen litt lenger, så det er bare å komme med spørsmål nå etterpå også. Ha det bra! Ha det!